gjøre selv den sureste and glad. En kavalkade fylt med legendariske Disney-klassikere. Her finner du noe for både gamle og unge. Store og små. Kult! Helgen reddet med en god blanding av både lange og korte serier. Denne fandom-greia hjelper virkelig på imagen min. Når vi presenterer Disney-klassikere. Hver fredag kveld klokken 7. Her på superkanalen Disney Channel. For en perfekt dag å dra til stranden på. Men først må vi komme oss dit. Hei, Bluey. Kaster du stroppen tilbake til meg? Har du smurt dere? Nei. Hva skal jeg trykke på? 5. Nei, det var 4. Nei, det 6. Ned 1. Noen ganger tar ting litt lengre tid enn forventet. Vi har nok kjørt oss bort. Vi sa jo det! Bingo! Men hvis alle bare litt tålmodige, jeg kommer! Er det alltid verdt det til slutt. Sånn som de helt nye eventyrene med Bluey. I kveld klokken 5 på 7 på superkanalen Disney Channel. Det nye tider i vente. Sally og Mike nemlig blitt ansvarlige for Monsters, Inc. Og de ute etter latter. Bime, våre brølende venner i Monstre på jobb. Nye episoder mandag til fredag ettermiddag klokken 10:10 her på superkanalen Disney Channel. I kvartalet og i byen, vi rykker ut non-stop. Vi hjelper venner, naboer. Hei, unna vei, vi tromper opp. Full rulle nå, redningsvenner. Da utstyrer med og legger i vei. Full rulle nå, redningsvenner. Vi redder din dag, men saken grei. Hvis noen havner i en spis, vi rykker ut naturligvis. Full rulle nå, redningsvenner. Redningsvenner gjeng rull. Bo og lyn, Jaden Stempel, Violet Aksel. En glad og rang. Beste redningsvenner for alltid, heng med nå. Her vår sang. Redningsvenner.